Jeg har veldig stor glede av bare å bevege meg i terrenget. Altså, det er vel en kinestetiske sans det egentlig heter. Fint med forskjellige lukter og høre elver og fossa og alt mulig sånt. Føler underlaget skifter mellom stein, jord, sand, myr, grus. Det er veldig mange forskjellige inntrykk likevel. Holder du sekken min, og så holder du kontakt med fjellveggen på venstre siden hele tiden. Så går vi liksom bare litt lenger ned, litt rundt her. Jeg er født blind. Og siden jeg aldri har sett, så betyr jo heller ikke utsikt og sånne ting og farger og alt dette her noe særlig for meg. Og dermed så blir det jo på en måte naturopplevelsene sånn som han er uten synsinntrykk. Og det fungerer helt fint, altså det er jeg vant til, og det er sånn det er, rett og slett. Så vi nesten svinger 180 grader rundt en stor stein, så er det litt steinete her. Flat stein opp. Enda en til. Ja. Klart, det som er fantastisk selvfølgelig, det er jo når vi har anledning til å få med oss seende ledsagere. Uten det hadde vi ikke kunnet være med på den turen, rett og slett. Man har jo den hovedteknikken som går på at man har en kjepp mellom seg og ledsageren som går foran. Gjennom det så får man retningsangivelse for hvordan man går, og man føler også, hvis ledsageren går ned, så folk kjenner jo det kjeften at den får en vinkel på seg. Men i tillegg så er det selvfølgelig mye verbal kommunikasjon. Sånn at jeg pleier å si, enten så går man oppå eller går nedi, eller så går man rundt. Og jeg går selv veldig mye rundt. Bare ved å ta et lite skritt til side, så kan det være myk, fin lynghei eller mosehei å gå i. Hvis det er terreng med mye stein, så får man ikke informasjon om hver enkelt stein selvfølgelig, men da får man beskjed om at her er det urutt og steinte, så man går man litt saktere og litt mer i beredskap. Går det bra? Det går bra. Ja, nå er vi over. Vi er jo en gjeng på 15 stykker som er på tur og har det gøy. Og mange av ledsakerne er jo med fra år til år, og det er mange av deltakerne også, så vi har jo mange av oss blitt en gjeng som trives sammen og som har det fint. Bare det har gått en sånn tur, så har man en følelse av hvordan den ruta er. Og så blir, hvis det da blir supplert med opplysninger fra ledsakerne, som beskrivelser av fjell og sjøer og sånt som de ser da, så får man et totalinntrykk som gir en følelse av det landskapet man har vært i.